God morgen her fra Jerusalem. Her er det feiring i bakgrunnen her av dagen hvor Israel fyller 70 år. Det er herlig. Det har vært fin stemning når jeg våkner opp her i Jerusalem. Det er flott, Gud er god. Og man kjenner forventning for dagen, og man kjenner en veldig fredfull atmosfære her. Og det er veldig stort det at Israel fyller 70 år. Det er jo helt fantastisk, for å si det så. Så her er det lovsang i bakgrunnen med halleluja-musikk og alt mulig. Så det er jo herlig. Den sangen her vant faktisk Grand Prix for noen år siden. Det er jo ganske kult å tenke på. Så det er herlig å våkne opp her og bare oppleve, erfare nærværet, erfare Herren og kjenne at han er nær oss. At han er god, at han er til stede. Det er en veldig stor velsignelse. Så Herren er god, virkelig god, og det er godt å være her og bare hvile. Hvile i nærværet av Herren og bare være til stede. Være til stede i øyeblikket, det er godt. Så veldig fint her med feiring og veldig nydelig rett og slett. Både det å være her og kjenne det som er her og være i atmosfæren i Jerusalem. Det var jo feiring av mange tusen rundt om i gaten her, vet du. Og vi bare feiret oss, bare det. Og startet Tel Aviv, sendte opp i Jerusalem, så det er flott. Så nå er vi tilbake til Tel Aviv, så blir herlig det. Og Gud er god, og det er flott å være her og bare erfare hans nærvær og hans godhet.